Mine damer og herrer, hjertelig velkommen til livestream med Erik Slimsal. Det en fornøyelse at det at vi har dere her. Men nå det jo sånn da, at nå ser jeg litt rundt, og så vi jo, vi mangler jo en mann. Han sitter jo da karantenefast nede i Kristiansand. Men vi må jo få hentet inn pianisten, mine damer og herrer. Dere må gjøre dere klare for Mr. Bartek Chopinski, som nå sitter i Kristiansand. Og hello, Bart! Hello, sir! How are you doing? Everything okay? Hello. Down in Kristiansand? Hello, Erik. Jeg kjempeglad. Everything's great. Everything's perfect. Are you bored? Nei. Jeg ikke bored. Bart, listen. Would you join us for this concert, please? Let's play some songs, ladies and gentlemen. Oh. Let's play some songs. All right, all right. That kind of boogie. Feeling low now, that kind of boogie that is going down.
Hold en meters avstand. Hello Bart, good to see you. So nice. I dag skal vi jo ha flere gjesteartister I denne konserten. Og vi gleder oss nå helt enormt. Vi må få varme opp litt først. Her kommer en låt ifra ja, det vel det var den andre plata, en låt som heter King's Hotel. En relativt sann historie. Det hotellet finnes ikke lenger, men jeg stod på trappa på King's Hotel I Queensway I London og skrev den teksten som senere ble til den sangen om det skittneste og grusomste hotellet du kan tenke deg. Stort sett sånne hotell som vi bor på. Nei, da bare tull. Ellers så holder han, det ser ut som han står... Fornærme, men det rett og slett bare fordi at han røslig og stødig. Han Roald Brekke på bass. Men vi tar en låt. Så nå har vi med oss Bart, og vi har med oss resten av bandet. Og da tror jeg vi tar en låt som heter King's Hotel. All of the secrets they had Mr. King messing around real bad Lot of shit going down at the King's Hotel One time the King threw his annual bash Some low-life jokers tried to steal his cash The King would hunt him down after 25 years And the King had no grace for the thief Lot of shit going down at the King's Hotel King's Hotel Some find a heaven and some find hell The King's Hotel Some will be seeing the last farewell King's Hotel Housing sinners and jokers and whores The King's Hotel Jokers try to steal his cash King would hunt him down after 25 years And the king had no grace for the thief Lot of shit going down at the king's hotel King's hotel Some find heaven and some find hell The king's hotel Jokers and whores The King's Hotel
Bart, amazing. Ah, Bart is going to play the whole concert with us, thankfully. Så deilig å ha med Bart nedifra Kristiansand. Fantastisk, kjekt. I sommer, altså i fjor sommer blir det vel da, var jeg så heldig at jeg fikk lov til å turnere en uke i Frankrike med franske musikere. Og min vert der nede var en utrolig fascinerende og kul fyr, som heter Denis Agenet. Og jeg fikk et godt innblikk i Sør-Frankrike på den uka, mye takket være han. Så jeg tror jeg har lyst til å ta med første gjestartist, mine damer og herrer. Ladies and gentlemen, please welcome all the way from the south of France, my good friend, Denis Agenet. How you doing, Mr. Denis? Are you with us? Yeah, I wish I could be with you in Norway. It's a long drive, so I'm here in France, but live with some friends, so that's perfect. Great. How are you? Have you caught the coronavirus, or are you healthy? Are you good? Yeah, I'm pretty good. Yeah. Look at that. Sun is shiny outside, doing music with some friends. So what else, man? Pretty good. Perfect. Man, do you want to play? Let's play some songs. Denis har jo da med seg vaskebrettet, og hva passer vel bedre da? Han jo en geni innenfor New Orleans musikk. Vi tar en låt som heter Out in the Ooze. All right. Pleasure to see you, man. Yeah, I hope everything is fine down there in France. Perfect. In beautiful France. Perfect, brother. Listen, Denis, hopefully you can join us for another song later in the set. Is that okay with you? Of course, my pleasure. Yeah, sure. Perfect. All right, see you there. Så mine damer og herrer,
Den nye Gené kommer tilbake senere og spiller litt med det New Orleans vaskebrett sammen med oss. Så det blir kjekt. Endelig nå har vi fått litt, blitt litt svette, og nå er det sånn som det skal være. Håper dere er svette der hjemme. Og, når jeg var i Frankrike, så, så var vi og spilte på, sammen med disse franske musikerne, Denis og hans kompiser, så, så var vi og spilte på en, faktisk på to festivaler, som var en slags kombinert musikk- og dansefestival. Så til mine sanger, så danset altså da det franske danslaget i swing og boogie-dans. Og det var ganske spesiell opplevelse. Det var utrolig sjelsettende, og hva det heter for noe når du blir ydmyk. De var selvfølgelig riktige i appearance og i utseende, og de var sinnssyke på å danse. Og det var lov med pardans på den tiden. Det var lov med pardans på den tiden. Sakk om det var kjekt før tiden. Det var lov med pardans, og, de trengte ikke å holde to meters avstand. Så det var en utrolig fin opplevelse. Så vi skal hente inn Denis Agené litt senere i sendingen, eller i konserten. Så det gleder jeg meg til. Og det var også sånn at danserne fikk betalt på samme måte som bandet. Så de hyrte inn et band, og de hyrte inn dansere. Kult. Det er jo en jobb vi gjør i Norge også. Men vi må spille litt til. Vi skal hente inn Denis litt senere, men vi tar et par sanger. Are you with us, Bart? Are you there? Perfect. All right, let's play a song called... hold on. When I first saw you, baby, my heart was in flames. I had to have your love, wanted to be your man. I gave you everything that you wanted me to. You heaven, I would love you too. Now hold on, be ready. The love I got is starting to get heavy. Now hold on, be ready. The love I got is starting to get heavy now. Well, I love you, baby, the whole night through. Nothing or nothing I wouldn't do for you. Kisses from the bottom of my heart, 'cause I fell in love, baby, all night from the start. Now hold on, be ready. Love I got, it's time to get heavy. Now hold on, be ready. Love I got, it's time to get heavy now. So strong, you give it up, babe. It won't take long. Now hold on, be ready. The love I got, it's time to get heavy. Now hold on, be ready. The love I got, it's time to get heavy. Hold on, be ready. The love I got, it's time to get heavy. Now hold on. Heavy now. Something to get heavy.
tror vi skal ta en til en til låt på rappen her før vi henter inn Deni Agenet igjen på vaskebrettet sitt. Så ut som det var fint der nede i Frankrike. Dette en låt som som jeg pleier å introdusere på samme måten hver gang. Det nesten sånn at at det blir en sånn en nesten liten sånn følgetong at folk lurer på hva var det egentlig som skjedde. Og det her en sang som handler om den andre gangen jeg ble arrestert. I have the right to remain silent, but not the ability. The policeman was violent in his hostility. I had a few drinks, as I always do. I got thrown out again, but what else is new? I went to a church to repent, 'cause I got kicked out again. I guess that Jesus didn't hang with gentlemen. That tell a lie and sleep around, I guess that I would just skip town. That circus had left town. As I shuffled down the track, something was then wrong. When you try to fail, you succeed then. Won't you just proceed? I got the GC blues, and I don't care. I live as I choose. I don't fear judgment. The one who could help me on my feet again. Nå er det vel kanskje, vi må ha inn vår franske venn ifra Nantes. Igjen, mine damer og herrer, Denis Agenet. Are you with us, Denis? Of course, still there. Hello, sir. Do you want to play a little bit more on your washboard? Yeah. Yeah. This little New Orleans ditty called Going Down South. And some people think it's about going on vacation down to the south of France, but it's not. It could be. So here we go. One, two, three, four.
her. That's not who I am. I've never been a talker. That's not who I am. I only end up lying, and I would drag you down. I've never been a thinker of mighty great ideas. I've never been a thinker of mighty great ideas. I only end up raving. So plain, right in between. It's a sign of pleasure and a sense of somebody. I'm going down south for mighty good time. All right, Bart, do the thing now. Come on. Deilig å få spilt litt igjen. Stor glede. Det har vært en sånn litt savn nå i disse koronatidene. Men så har man gode venner, og da blir det jo fint likevel. Denis, yeah. Thank you so much, sir. I hope I will see you soon. Thank you so much for your wonderful music.
both as my a drummer pleasure. And as now as a washboarder to Mr. New Orleans himself, ladies and gentlemen, Mr. Thank you, Denis guys. Agenet. Thank you so much. Hope to see you soon, guys. Thank you. Da skal vi ta inn neste gjest. Og det gleder jeg meg til. Det har vært litt sånn i Facebook-feeden at det kommer opp sånne minner. Og akkurat i april i 2016 så var vi med på noe som heter European Blues Challenge. Og det var en blues challenge som endret vår karriere. Da fikk vi sjansen til å gå og dra på Europa-turné mer eller mindre sammenhengen i et par år. Og vi var så heldige at vi fikk treffe så mange utrolig kjekke folk og spille på så mange utrolig kjekke plasser. Så der vi veldig velsignet som band. På European Blues Challenge, så når vi kom ned på lydsjekk, så sto det et fantastisk band, eller et fantastisk trio fra Portugal, og hadde lydsjekk før oss. Og vi tenkte bare, ok, såpass ja, dette var bra. Etter EBC, etter at vi hadde spilt på EBC, så ble jeg stående og pratet med disse portugiserne. Og det var bare, det var som vi var kjent i alle år. Vi sto i timesvis og drakk øl og snakket om klippfisk og Portugal og Norge og alt. Så jeg har lyst til å ta inn min gode venn fra Portugal, Buda Guedes. Ladies and gentlemen, Buda Guedes. Are you with us, Buda? Of course Buda I am. There he is. So how are you, Mr. Buda? I'm great, my friend. All good Thank in you. Portugal? Yeah, I'm great, my friend. Thank you. Thank you so much. Are you staying healthy? As much as I can. Did you bring your guitar? Of course I did. Yeah, you invited me, so here Buda, I am. Do you want to join us for a couple of songs? That'll be awesome. My pleasure, my friend. Perfect. Let's do this. Well, let's swing. Let's swing it. All right, here's a song called I'm Looped. Okay, I'm looped too now. Yeah, I'm looped. How's the Georgia pie? Georgia pine. I got a pocket full of money, sure I'm feeling fine. Yeah, I'm looped. Got a home, but I'm scared to go. Yeah, I'm looped. Home, but I'm scared to go. I gotta promise my baby I wouldn't drink no more. Oh, I bought my little sip, and she gave me a little nip. Nip, sip, carry on. I might make it home tomorrow, don't, but I'm looped. How's the Georgia pie? I got a pocket full of money, sure I'm feeling fine. All right, Bart Chopinski, play that piano! Thank you.
half past three. 11, 7, feeling right. You might make it home tomorrow night, but I'm loose. The hounds of Georgia pie. I got a pocket full of money, sure I'm feeling fine. Let's play another song, Buddha. This is a song in the key of A. It's called Roll Out of This Hole. Okay. And I guess it's about sex because it's called Roll Out of This Hole. followed by All right, here okay. we go. I'm looking out your window. Looking out your door. And a good company, good people here, yeah. So move your feet, let out that chair, my leaves, my trees are shaking. I've been here when the sun goes down, I just can't stop. I'm rolling out of the soul, and I'm ready to ride. The moon and the stars, well, they shine so bright. Ready tonight, and a little sigh, and a little cry, and a good company, a Buddha right here. So move your feet, get out of that chair, of the leaves, of the trees are shaking. I've been here when the sun goes down, you just can't stop rolling out of the soul, and I'm ready.
Buda Gwedes, thank you so much. You're welcome, my friend. Thank you very much, sir. Thank you. And please stay safe and healthy in Portugal. Thank you very much. Thank you. Bye-bye. Det var gøy. Det var kjekt. Og så ble det en sånn mash-up. Det liker vi. Jeg liker når ting bare skjer. Det kjekt. Så må man stå for alt det man gjør. Under EBC, European Blues Challenge, var det jo sånn da at uten å blow my own horn litt for mye her, så var det jo sånn at vi vant jo den European Blues Challenge. Og etterpå så var det jo på en måte litt forventet at vi skulle i beste Eurovision Song Contest-stil spille en sang eller to til etterpå. Men vi hadde jo da ikke forventet å vinne i det hele tatt, og vi hadde også stått og snakket med veldig mange kjekke portugisere, deriblant Buda Gwedes, som vi akkurat fikk lov å spille med. Så det var jo litt, det var selvfølgelig utrolig stas, men gitarene var en helt annen plass, og vi var vel egentlig litt en annen plass selv, så da var det gode råd dyre da, som det heter. Og vi fikk hjelp av kanskje en av de kjekkeste unge mennene jeg har hatt gleden av å spille med, og i tillegg en helt fantastisk musiker. Det er på tide å hente inn vår neste gjest, mine damer og herrer, min gode venn Guy Schmitz. Guy Schmitz, are you with us? Hey guys, how's it going? Hello, sir. Hey, man. How you doing? Yeah, good, man. Thank you so much. Thank you for having me. Are you staying healthy? Yeah, man, I am. Down in Holland? So far, so good. Down in Holland? Holland. Listen, do you want to help us out with a song, sir? Yeah, man, love to. That's why I'm here. Like you did in the Eurovision. Eurovision Blues Festival. That'd be the European Blues Challenge in 2016. Oh, man. I mean, the memories are just pouring in the newsfeed on Facebook now. And into my head right now. We had the best time. Are you joining us for this song? All right, yeah, let's do it. Let's do it. Blues and gear. Awesome. I'm gonna sit right down in my easy chair, find myself a deck of cards and play some solitaire. Break out a bottle, maybe wash me glass, to keep me company till the, well, till the feeling pass. Yeah, everybody, they need something to do. And me, I just sit here and think about you. It might seem hopeless, but it ain't that bad yet. It's just the blues as blues can get. Call somebody, someone I can trust. I need a number for the lovers anonymous. Tell them my story, hope they understand. Yeah, maybe they can explain it to me, 'cause I don't think I can. Take your picture, get down from the wall. I try to remember the thrill of it all. It might seem hopeless, but it ain't that
just the blues as blues can get. Ladies and gentlemen, please welcome Mr. Guy Schmitz on the Utah, ladies and gentlemen. All right, go ahead, sir. Awesome. I love that. I love song. It. I love it. Guy, are you joining us for another song, please? Yeah, man, let's do it. I'm warmed up now. Yes. Alright, let's play a little bit of swing blues. Here's a song called from the same guy, from Mr. Delbert McClinton. Here's a song called New York City. Alright. That's where it hit me. Smack dab in the middle of New York City. I was leaving San Diego in a Chevrolet van, out across the desert into no man's land. I sure looked skip, but now it's a pity. Hey, I gotta get myself down to New York City. So long, I got a hitch to give me some of that New York air. But down in Broadway to get a little ditty, yeah. Smack dab in the middle of New York City. Come on.
sure looks good, but now it's a pity. Well, hell, I'ma get myself down to New York City. Take us out of the song, guy. Thank you. Thank you, Guy. Thank you so much, guys, for having me. It's been awesome. It's been so fun playing with you again. See you soon again in real life. Thank you very much. Cheers, stay safe. Bye-bye. In Holland. Holland. Guy Schmetz var en av gjestartisterne under Nyttårsblues. Det må jo ha vært i kanskje 2018 eller 17. Husker ikke helt. Nyttårsblues et arrangement som vi har hatt i mange, mange år på Sjøhusen i Stavanger. Det en gammel, ærverdig konsertscene som veldig gøy å spille på. Men så har det skjedd litt endringer der. Men da tenkte vi da at enten så gjør vi det skikkelig, eller så gjør vi det ikke. Så da var vi såpass tøffe at vi har rett og slett bukket oss inn i Storsalen på Stavanger konserthus 16. januar 2021. Og dere alle hjertelig velkommen. Det er jo vår festaften. Vi skal spille, og vi skal ha med oss fantastiske gjestartister. Og dere alle sammen hjertelig velkommen til å bli med på festen. Det har gått en liten billettkonkurranse i forkant av den streamen her, og vi må få lov å reklamere en siste gang før vi gjør det i skriftsform videre på Facebook. Men hvis dere har lyst til å være med, så går dere inn på Stavanger Konserthus sine nettsider, og så bestiller dere en billett der. Den billetten er litt todelt. Du kan velge å ordne deg en plass du kan sitte, sammen med deg med dine, og så, eller du kan komme uten å ha en plass å sitte. Det er litt differensiert pris der, men det er ikke rare greiene. Det er omtrent det koster å få satt ut i de der bordene. Men nok en liten fjåsete, jeg er ikke sånn kjempeglad i å reklamere så tydelig, men dere i hvert fall håper at vi ses fine folk. Vi må gi oss, og vi må bare få lov til å takke alle de her fantastiske gjestene våre, og heldigvis vår pianist Bartek Chopinski fortsatt med oss her på liven. Så vi fire har lyst til å si tusen takk med en sang som bare går til dere. Og tusen takk for at dere finnes. Og ha en, hva det heter for noe, hold dere friske alle sammen. Sound, the sound of my shoes shuffling out of town. Too many people, too many cars. You take me to Memphis, Mercury or Mars, 'cause I wanna go where them buffaloes roam. I'm just a city boy looking for a home. No, I can't breathe, I can't sleep. This city's too loud for me. I just can't seem to find my way. I'm just existing from day to day. So I wanna be where my soul
can run free. I'm just a city boy looking for a home. Now I don't wanna be nobody's prisoner, and I sure ain't gonna be nobody's slave, no, no. I wanna look out above an icy storm wherever I go, a little deeper and a Milky Way, and then I can breathe, and then I can sleep. I want to feel the dirt under my feet. I just can't seem to find my way, 'cause I'm just existing from day to day. 'Cause I wanna go home where the buffaloes roam. I'm just a city boy looking for a home. Come on, Bart, play that piano. Damer og herrer, tusen, tusen, tusen takk for oppmerksomheten. Takk til Bart Schopp fra Kristiansand på keyboards. Tusen, tusen takk til, takk til våre gjester. Denis Agenet fra Frankrike, min gode venn fra Frankrike. En god applaus for Buda Gueres fra Portugal. Og en god applaus for Guy Schmitz fra Holland. Da gjenstår det bare for alle sammen, ja, alle oss fire å bukke. Avstand, avstand. Avstand, avstand. Du får telle opp, du, så kan det.